For å bytte tema så skal vi inn på settings. Altså tema, så mener jeg farger og oppsett av meny. Og så, da går vi inn på settings som sagt. Her går vi bak viken og ser hva vi kan gjøre av endringer, blant annet utseende. Her har du tema og farger. Som standard så er det altså den som heter Plato som er forhåndsvalgt, men jeg kan også velge en annen type oppsett. Hvis du vil ha menyen din på venstre siden, så kan du for eksempel se hvordan denne her ser ut. Få en liten forhåndsvisning av den. Da har du venstre menyen her og en slags banner på toppen. Du kan også velge å ha en annen fargenyanse her. Hvis jeg velger grå og tar på preview eller forhåndsvisning, så ser han noenlunde sånn ut. Og hvis jeg synes det er kjempefint, så trykker jeg på Apply.